Du, Hasse, du lurte jo NRK opp i stry og masse annen presse. Tjente penger på det, 15 000. Og vi syns jo ikke noe om den type oppførsel. Gjør vi? Nei, vi har måttet bekjenne våre egne synder litt i dette programmet her. Og ja. Syns på en måte at det er en fin plattform å gjøre det i. Det er jo det. Mm. Mange som ser det, man blir ferdig med det. Og det er veldig deilig også å bli ferdig med det. Så derfor tenkte vi at ok, for å balansere dette, nå, for, sånn som står jeg nå, så har du fått penger for å ha hatt det vondt, ja. Men du har ikke hatt det vondt. Og derfor så ønsker vi å tilby da som en tjeneste smerte for å liksom balansere verdensregnskapet da, sånn noenlunde. Ja. Og skjønner at dette er ubehagelig som talkshow-gjest å få det slengt i trynet, men tenk om 5 minutter, eller 45, så er du ferdig med smertene, og så er du clean. Da lover du at det er clean da? Da er du clean, det lover vi. Vi har en sånn samarbeidsavtale med Dalai Lama, og da signer vi det, så er du med. Er du med? Ja, jeg er med. Litt smerte, og så går det over. Litt. Ja, litt, litt. Ok, bitte litt. Ja. Ja. Ok, greit. Vi er jo 3 stykker her. Vi er 3 stykker. Og vi tenkte det at det var sånn fair for... Det hadde vært dumt hvis bare en av oss fikk lov til å gjøre det. Så vi fikk lov til å velge liksom 3 forskjellige metoder da, som vi tar etter tur og orden. Ja, ok. Ja. Jeg valgte å gå for spurtart. Skyting med spurtart. Ja. Men det er ganske soft ball. Så det er ikke så farlig. Sikkert ikke så farlig, det. Hva gikk du for, Vegard? Jeg har gått for et gevær. Softgun-gevær. Laget av gass. Det er ikke noe sånn, det er ikke noe sånn kjempe... Nei, nei, nei. Nei, men seriøst! Nei! Det er ikke... Nei, nei, nei. Du kan kjenne på det. Det er ganske lett, sant? Det veier ingenting heller. Fuck off! Så det... Jeg kan ta det, jeg. Du kan ta det, du. Right, vet du hva du har valgt? Ja, jeg har alltid latt meg fascinere av sånn, du vet, sånn tennismaskin hvor ballene kommer. Ja, det er gøy! Den. Det gjør vi. Så jeg valgte det. Ja, ja, så skal vi få inn tennismaskinen, og så setter ja, vi det. Gjør det. Veldig bra. Jeg kan... De kan vi ta på deg. Ja. Ikke se på de der. Det er så enkelt det er. Ja. Og så skal du ha seg bort og stå her, cirka. Du kan stå... Ja, du kan få lov å stå ned her. Ned på deg. Du må ikke stå sånn da. Du får ikke lov å gå så veldig da. Her. Der. Der. Ja. Jeg ser i hvert fall kul ut. Sånn. Jeg begynner med det som kalles en profesjonell. Vil du at vi skal sy fra når vi skyter? Ja! Ok, det første du får, det er en spurtart. Ja. Ok? Dette er mye verre! Er du klar? Nei. Skal jeg telle til 3? Ja. 1, 2, 3. Kommer snart! Nei! Yes. Ok. Ok. Jeg tror vi skal gå litt lenger vekk, jeg. Da er det neste. Det er et slags maskingevær. Ja. Ja. Nei! Skal vi se. Det er bare en liten skuddsalve. Ja. Det er okay. Fort gjort. Er du klar? Nei! Ok. Pang! Ah! Ok. Ok, er du klar? Ja! 1, 2... Au! Snart ferdig! Og til slutt... Er det... Jeg tør ikke å snu meg. Ok. Så er det gjesteskudd. Vil du ha denne her på 8 eller 10? 5. 10. Yes! Oi, oi. Ja. Vi tok en avstemning. Ok. Ok. Jomfruskåte. Vi tar 3 stykker samtidig. Ok. Ja. Og legger de nedi. Okay. Har du lyst til å gjøre det, eller? Nei, jeg kan gjøre det. Ok. Ok, er du klar? Ja. Lykke til! Okay. Kommer snart. Nå kommer det snart. Ah! Ja! Yes! Vi skal ta en kjapp reklamepause, og så kommer vi tilbake med masse deilig knask. Tusen takk til Hasse Hope og Erik Solbakken! Hei!